Det vakte ikke liten oppmerksomhet da store mengder av blant annet sprit, brennevin, vin og sigaretter i begynnelsen av juni ble beslaglagt ombord i 5 minesveipere som lå ved marinebasen Haakonsvern. Marinefartøyet er normalt fritatt for vanlig tollklarering. En rekke offisere og kvartermestre var innblandet, og skipsjefene ble frabeordret sine stillinger. Noen av varene var forsøkt dumpet i sjøen. Andre fartøyer ble så også undersøkt, og noen dager senere ble det beslaglagt sprit, brennevin og sigaretter også på 2 fregatter ved marinebasen. Spøkefullt ble det sagt at Haakonsvern hadde fått nytt telefonnummer 96012. Men dette var ikke alt. I oktober kom politiet over marinemannskaper som dykket etter brennevinsflasker som var blitt dumpet i Gråfjord. Forsvarsdepartementet innførte midlertidig forbud mot oppbevaring av alkoholholdige drikkevarer på marinefartøyene.